ble jeg såret den gangen. Nei, du forstår at det, de gjorde sånn at det var en hemmelig tysk organisasjon her i landet. Og de oppfordret samtlige soldater til å kapitulere. Nå tror jeg ikke en, at det var noe, men vi fikk i alle fall oppdrag å spre alle de plakatene fra den organisasjonen. Det var jo norsk organisasjon som hadde gjort det, vet du. Og jobbet og går det av meg og Ivar Sukker. Jeg begynte å spre her og der. Og på stasjonen satt vi opp en god del plakat her. Og så gikk vi nedover inn. Der som vi gikk på den fabrikken her nå, der var det noen svære kolabinger der. Og der var det noen svære port, og den klistret vi på den porten da, vet du. Og så jeg kom til Kuffen, så kom til Falm, og da var det skjedd noe i byen. I alle fall det kom en tysk patrulje. Det var på 7 mann. Bajonetta på sakerlinjen, og så var det månedlig som dagen, vet du. Og da kom vi imot de. Da tenkte vi selv at hvis det ble noe, så får vi bare skyte oss og hoppe i vannet rett utenfor. Så vi hadde vært vår svær kolt, så vi pekte på han der som gikk om hiten, det var jo lagføreren. Så jeg gikk og rett, pekte på han, og jeg hadde 3 tyskere på den siden, da Sukker hadde 3 på den siden. Nei, jeg tror ikke han trodde si noe feil. Han så jo det og peket på ham. Men en gang Ua kom forbi, så hoppet der det ble Kuffen en gang. Han hadde en svær skjerm og tilflyttsrom under den. Så vi hoppet rett bak den skjermen, og da smalte det her. Da sprang vi opp den gropa bakken der da. Og så kom vi flyene sent inn. Da stoppet vi på toppen av bakken, og så kjøpte vi på den her oppe da. Og da heide vi seg på magen, og så stang vi. Og så brang vi ned berget, og så ned bukta. Men akkurat jeg var på høyde med huset til Klokkesjakk. Da hørte vi noen ned på Bongetorvet der. Vi kikket ned, og fikk vi se en kom etter veggen oppover. Jeg husker, jeg fyret løs på mitt av livet, og så stakk vi ut. Og da sprang vi helt opp der som han, Jens Jakobsen hadde hus. Og så opp over der, altså opp til Berøse. Men så opp på den der kollen som han der Arnfinnsen har bygd. Der satt vi og hørte på hele bråken nede i byen. Det var hei håndgranater og jævelskapser. Vi skulle være helt vilde den natta. Men så stillet han da. Så luska vi oss ned. Og kom ned den veien, ja, for mye Milskortbakken. Og så ned på der, og så kom forbi kinoen. Så klistret vi opp noen plakater på kinoen. Og så da vi kom til Dahlins hjørne, så kom en farmann igjen og flyhans igjen, tyskere. Så stakk vi ned i gården til Eriksen da, og der sto noen jævlig svære kasser. Vi satt vårt bak i kassen og så bein i vannet, for tenkte jeg at det kommer lengre ned, så bare slett vårt ned i vannet. Men så hadde vi vært nede, var vi nede og så snudde vi igjen. Og så gikk vi opp igjen da. Og så kom vi bort på torvet, skulle vi klytte litt der. Nei, så tok vi hele bunka heiv opp i luft der, og så døde vi over hele torvet. Men akkurat vi og ble da kom det en gjeng ned bakken fra skolen. Vi bodde noen på skolen en gang. Vi slet ut her på torvet, og da var det hele såret her sånn. Men tok jakka. Og Jensen og Sylta, altså lyset til riften i skiene, med valg sammen. Ja, det bød ikke så langt til siden. Så heier vi oss rundt der huset i Middelfart da. Og så ned mellom den der rådhuset. Og så ned der som gamle politistasjon her. Og der så han der Halvorsen og Jessing på trammen. Og vi så ikke de, vet du. Hadde vi sett de, så hadde vi snudd, vet du. Det var lyst som dagen, som satt i morgenkinnet. Da kom vi med vei på svær kolt, vet du. Så gikk det plutselig se de to snudde her da, og forsvant inn på politistasjonen, vet du. Og vi sprang videre nedover sik-sak. Da hadde prommen liggende ut fra brygget til Mærland. Kom vi over i prommen, da fikk vi rode over til Sandhjelten.